Fra mitt barndomshjem kan jeg se over fjorden til Norges nasjonalfjell, Stettind. Fjellet 1392 meter høyt og ble første gang besteget i 1910 av Ferdinand Schjelderup og tre andre. Stettind ligger ved Tysfjord, som Norges nest dypeste fjord, og strekker seg fra svenskegrensa og ut til Vestfjorden. Et gammelt sagn sier at på toppen av Stettind det et tjern, og på bunnen ligger en gullskatt. Å finne gullskatten har jeg slått fra meg for lenge siden, men å komme inn i fjellet mulig, da det i dag lagd en veitunnel gjennom. Vi starter på Korsnes og kjører bil til Bognes. Så det ferge over fjorden til Skarberget. En tur på ca. 30 minutter. I kantina får en kjøpt mat og andre forfriskninger. Vi kjører videre langs stille vann, omkranset av høye, gigantiske fjell. En og annen spredt bosetning passeres før vi kjører gjennom Ulviksgardet og tar av mot Stettind. Etter noen kilometer bærer det inn i fjellet og Dovregubbens hall. Endelig ser vi lyset og ute. Her det lagd en rasteplass for trafikanter som ønsker en pause. Like ved renner en bekk med rent klart vann. Så plassen brukes også til enkel camping. I 1992 ble veien åpnet av kong Harald. Og det i ettertid reist en bauta med kongens signatur. Fra Stettind kjører vi til veiens endepunkt, Kjøpsvik. Her ble i 1918 Nordland-Portland sementfabrikk anlagt. Store mengder kalkfjell tas ut og danner grunnlaget for det vi i dag kaller støpesement. Fabrikken eies av Norcem og har 150 ansatte. Årlig produseres det 500 000 tonn sement. På tilbaketuren ser vi en båt legge til kai ved fergeleie. Det fembøringen, hildringsteamen, som har vært ute på tokt og nå klargjøres for landligge. Mens ferga tar oss over fjorden, kan vi stå ute på dekk og beskue de høye fjellene som ligger på fjordens nordside. I vest skimter vi Lofotfjellene, mens midnattssolen speiler seg i blankt vann. Vi kjører på land, og snipp, snapp, snute, så var denne turen ute.